Hei, god dag, god dagen. Jeg vil at dere skal treffe en fyr i dag. Dere vet sikkert hvem det er. Oh, han sitter her. Skal vi se og sjekke om han sitter der? Jo, det gjør han. Han sitter der. God dagen. Hei det. Og du heter? Jeg heter Arild Knudsen. Jeg leder i Foreningen for human narkotikapolitikk. Og er tidligere heroinavhengig. Men det gikk bra. Det ser ut som det gikk bra. Jeg er en av de veldig få prosentene som har klart å komme over avhengigheten og uten medisin. Ikke det en ting å si til de andre, liksom at se her, jeg klarte det jo. Hvorfor alt dette snakk om liksom, disse nye behandlingsgreiene og da, gjør sånn som jeg? Nå hadde jeg et annet utgangspunkt enn de aller fleste i rusmiljøet. Det var at jeg hadde en god oppvekst. Når jeg var i platamiljø, så hadde jeg aldri hatt det så ille. De fleste som er der, de har aldri hatt det så bra, for de kommer fra forferdelig barndom, seksuelt misbruk, alkoholiserte hjem, voldelige hjem, fattige hjem, etc. Vi ser jo statistikker og rapporter, og vi leser mye rart, ikke sant? Og vi legger dem frem på bordet, og hver gang så sier de sånn, motstanderen sier, ja, men de rapportene der, det er jo bare tull, det er jo bare, altså, folk kan justere liksom, rapporter, det eller statistikker, det kan jo alt med, liksom, til. Og da klarer jeg ikke å komme, liksom, da kan jeg bare si, ja, ok. Men har du opplevd det selv, liksom? Ja, ja, jeg har opplevd det. Sitter og forskerne rister på hodet av meg når jeg står på talestolen og leser opp statistikken fra forskningen i andre land. Den er helt klar, men de prøver å liksom, ja, men de fikk jo særlig god oppfølging når de fikk heroin. Og da ser de bort fra at det gjorde kontrollgruppen som fikk metadon også, og som det ikke gikk like bra med. De vil ikke at heroinutdeling skal være riktig, fordi de har vært forskere i 20, 30, 40 år. Jo, men de har ikke noe tall å vise til det. Jeg mener, altså, vi har jo like mye overdoser nå som for 20 år siden. Vi, ja. Så vi har jo ikke gått et skritt videre. Nei. Mens andre land tydeligvis har gjort det, og da skjønner ikke jeg, hva skal man si da? Hvis man ikke, altså, hvis man ikke har rapportene, altså hvis vi skal kaste de vekk ut av vinduet, hva skal man da si for noe? Ja, men altså, de liker ikke å høre at forskning fra andre land fungerer på en annen måte og kommer frem til andre svar. Det har vært veldig enkelt å være rusforsker i Norge. Det er bare sånn, tilgjengelighet fører til mer bruk. Og derfor må vi begrense tilgjengeligheten. Og da må vi straffe brukerne. Og så har ikke det fungert som en regulering av tilgjengeligheten, men bare som en undertrykking av vanskelig stilte. Men det er jo de som har sagt at det er lurt å gjøre sånn, så da fortsetter vi på den måten og prøver å gjøre litt strengere, altså for en ny politiaksjon. Så de nevner egentlig bare de negative tingene? Altså, hvis du skal se negativt på det da? Eller, nei, de prøver å finne andre grunner for hvorfor det gikk bra. Ja. Men det stemmer ikke med overens med virkeligheten. Det er jo til og med tatt en kontroll og funnet ut at kombinasjonen heroin og metadon fungerer 56% bedre enn bare metadon. Og dette er snakk om bare grupper med særlig oppfølging i forbindelse med et forskningsprosjekt. Og det er 56% bedre etter intensjonen bedre fysisk helse, bedre psykisk helse og bedre psykosocial deltakelse i samfunnet. Og dette vet du, men det har du lest et sted, ikke sant? Ja, det står i forskning, det står i rapporten fra Schweiz. Mm. Og at rekrutteringen gikk ned med 82%, når rusforskerne nevner resultatene fra Schweiz, så unngår de å nevne det med rekrutteringen. Det er det som var spennende med utdelingen av heroin i Schweiz, at altså, de så det gikk mellom 70% og 90% nedgang i dødsfall, prostitusjon, kriminalitet, etc. Det var jo ventet at det skulle gå ned, men så mye ned, det var overraskende. Men dessuten så fikk de en utilsiktet konsekvens. De visste jo ikke at rekrutteringen til heroin skulle gå ned, og det gikk ned i Syrisk fra 850 nye sprøytebrukere hvert år, sprøytebrukende, initierende heroinavhengig, til 150 nye hvert år. Altså en nedgang i rekruttering på 82%, og det finnes ingen type rustiltak i verden som kan ligne, som har lignende resultater på langt nær. Og da tenkte de, hvordan kan dette ha seg? Så forsket de på det, fant ut at heroinbruk blir heretter ansett av den oppvoksende generasjon som medisinert kronisk sykelighet, og ikke som en måte å demonstrere sosial mistilpassning. Der hvor du driver sånn der høyterskel medisinbehandling, der er det alltid kontinuerlige store miljøer med sånn fluepapireffekt på de som trenger eller vil prøve heroin. Heroin er så synlig, tydelig, tilgjengelig døgnet rundt.
Der du har lavterskel medisinutdeling, deriblant senter hvor du kan komme og få utdelt heroin, har du ikke sånne åpne miljøer. Og det klart, sånne miljøer fungerer i seg selv som rekruttering. Jeg skal bare se på den lappen her. Ja. Det en ting som, som Lars og jeg snakker mye om, det at de ikke får alltid nok, de får liksom for lite penger hele tiden til oppfølging. Det oppfølging som gjelder liksom. Vi gir de metadon, vi gir de sånn, og så svikter vi fordi at vi ikke har nok penger til oppfølging. Så det at de vil ha mer penger, det det de vil. Altså hvis vi har nok penger, da kommer det til å hjelpe, for da kan vi gi de all den oppfølgingen i verden, still, og så, så løser det seg. Ja, men det en naiv tro på oppfølging. Det som livreddende behandling, det medisiner. Og det, så lenge det ikke liv, så det ikke noe håp. Men for egentlig så har vi prøvd det før, men ikke det, når vi ikke hadde metadon eller noe, da hadde vi jo kun oppfølging. Altså vi tok de ut fra gaten, satte de inn på en hytte, og så skulle vi jobbe liksom 8 timer om dagen og sånt. Men det viste seg ikke verdt. Altså, aktivitet er løsningen, og oppfølging og R-en i LAR, det bare tull. Altså, det, det bare tull. Ja, for de ga jo opp. De ga jo opp, og så begynte de med metadon. Ja, det den eldste tilnærmingen som finnes på feltet, og vi vet at samfunnet ikke bredt på å ta imot folk som har levd som tunge narkomane. Derfor må vi sikre at folk får umiddelbar hjelp, og det heroinutdeling. Fordi det den laveste terskelen, hvis du ser på sånn terskelperspektiv med høy terskel og lav terskel, så det lavterskel medisinutdeling at du kan gå på et senter og få heroin, fordi da går du fra akkurat samme medisin, fra ulovlig til lovlig. Det klart, det sier seg jo selv at det har en gullerot-effekt på ikke metadonavhengig, ikke subutex-avhengig, men fra før heroinavhengig. Så får de da lovlig heroin, og så peker da kurven i positiv retning i forhold til alle andre sosiale ting. Og det jo en sånn slags oppfølging og rehabilitering, at du ikke liksom faller og faller og faller ut fra samfunnet, men derimot kan begynne å ta tak i ting igjen. Og det det kun heroinutdeling som kan sikre at du får så rask hjelp. Og hvorfor tror du diacetylmorfin heter heroin? Jo, fordi man føler seg litt heroisk. Og når du føler at du liksom trygg på deg selv, at tro på deg selv, så går du ut og viser samfunnet at deg det grunn til å tro på. Du blir litt mer aktiv, og, altså det en heldig bivirkning av medisinen, som hverken metadon eller Subutex kan føre til. Og i dag det jo sånn, de som blir engstelige av Subutex og får tryggere seg til metadon, noen av dem eser ut og får forferdelige bivirkninger, da sier apparatet nei, du får ikke prøve en tredje medisin. Det jo fremme uhelse, og be dem sitte hjemme og kjemmes og ese ut, og bli så svett og få masse psykiske problemer, etc. Men da, nei, nå får det være nok. Nå synes vi det får være nok. Nå har du fått prøve to medisiner. Enda de blir syke av det. Da må vi i stedet for tilby en tredje medisin. Og vi, det en medisin jeg vet de tåler fra før. Vi har gått på det i årevis. Vi vet liksom hvordan det går med bivirkninger og sånn. Og det heroin. Nei, hvis du er hypo liksom kommer tilbake i livet på den måten her, og så blir integrert og får oppfølging og sånn, så det litt meningsløst. Men hvis du får liksom lovlig medisin og blir liksom våken og tror på deg selv og liksom progressiv, så skal du se at du møter et samfunn som tar deg imot. Ja. Det gjør de ikke i dag. Samfunnet tar ikke imot narkoman eller tidligere narkoman. Jeg har ikke brukt stoff siden 1997, jeg får fortsatt ikke jobb. Jeg har aldri fått en fast jobb. Jeg har søkt på masse jobb gjennom livet. Du tidligere narkoman? Ja, du har sluttet nå da. Ja, ja. Veldig, veldig bra. Vi kan jo ikke ansette deg, vet du. De andre har jo gått på skole og levd ordentlig og som de. Men lykke til. Du må bli skuespiller, det er det som er tingen, vet du.